det er bratt. Veldig bratt. Altså, vi er sin Schweiz, bratt, altså, sin Schweiz. Ich glaube nicht, dass es so steil ist in der Schweiz. Er du liv her? Se Sigiriya avtegne seg fremme her. Dette tror jeg blir veldig fint, rett og slett. Det ikke så lett å få inntrykk av hvor bratt det egentlig på film, men det bratt. Jeg trodde at vi skulle gå liksom langs med dette gule strekket. Men det skjønner jeg jo at vi skal slippe det. Mor, dette klippet har jeg filmet spesielt med tanke på deg. Bortover her synes jeg du skal gå litt. Nå skal vi opp og se på hulemalerier, og der står det rett og slett no photos. Er dette The Mirror Wall? Det var ikke mye å se av mirror her. Ja, nå har jeg filmet feil mirror wall da, men det var ikke noe mer mirror på denne wallen her. Det er en wall da, det er det. Ja. Terje mente at det var den oransje muren som var utover sånn speilveggen. Jeg også driver å filme. Jeg driver å filme. Det er ikke utover, men... Ja, den som stod ut, liksom, den som var den som var The Mirror Wall. Hvor du har filmet den andre veggen? Det er litt artig, for jeg filmet fjellveggen og tenkte hvorfor har de satt opp gjerne som skulle gå innom fjellveggen? For det er jo sannsynligheten øker opp veldig fra tiden. For at du tar på noe der sånn, ja. Ja. Her er løvefoten. Og The Lion Staircase. Da! Nå er vi oppe, Thomas. Ja. Det var virkelig... Virkelig flott, ass. Coca-Colas markedsstyrke demonstrert veldig tydelig, og også markedsøkonomien veldig tydelig. Nå har vi gått forbi 38 stykker som prøver å selge treskjæringer. Ingen stopper. Her selger de brus helt nederst etter turen. Selv brus, så det griner.